Ja, jeg heter Arvid Tove, jeg driver en maskinstasjon, og jeg har holdt på nå i 25 år, og før det så plødde jeg mye hjemme på garen. Og jeg driver med alt fra pløying til pressing og slåing og sprøyting og gytningkjøring. Fordelen med å pløye er at du får lufta jorda, og du får et fint såbed. Og her på Jæren er det så mye stein, og da får du pløye den opp og hente den vekk. Og så har jeg kjørt hos en del kunder som har kjørt med andre redskap, kun horving, men de ender tilbake igjen på plogen for å få lufta jorda. Når det blir strengere og strengere, sånn som det er nå, med Roundup på dette her, så er det jo en måte å få kvele det veksten som er der fra før av. Og sånn som det jeg pleier, det er all slags jord, fra sandjord til leirjord til fine matjord til grusjord. Jeg hadde et annet merke tidligere, og denne gangen hadde jeg lyst på kvernmannsplog. Og så var det egentlig et eget plog jeg skulle ha, men så forstod jeg at det var en ny modell, og da kjøpte jeg den, for den er det høye åser på, og de nye forplogene. Og så synes jeg den er veldig lett å stille inn den nye plogen, for å stille inn både forplogene to om gangen. Og så har jeg hydraulisk dybdehjul på den, og da kan du justere mens du kjører og slippe å gå ut og vase med metermål, for du ser når den pleier bein. Og at du kan hive av på bladfjøret etter hvor hardt det er. Og så har du jo minnesylinder på dybdehjulet, sånn at du kan kjøre dybdehjulet ned da du starter i plogfår, og så lufte den, så du får finere start og avslutninger på fårene. Ja, jeg synes kvernlandplog er god designet. Av bøndene her på Jæren så vet hva det er å pløye i stein. Og det er bygd for å tåle det tynet det får. For meg er det viktig at utstyret fungerer når jeg er på arbeid, for det blir lange dager. Det blir fort 18-19 timer på det verste. Og når du har kapasitet på pløyinger, så pløyer du roligere og sparer utstyret. Og jeg vil påstå at kvernland er et av de ledende merkene innen ploga. When farming means business.